Vi skal nå se på eksempel 1 i kapittel 11.5 i Kreisig. Vi har en kobberstav som er isolert på langs, og temperaturen i endepunktene er satt lik null, akkurat som i teorien som vi har gått igjennom. Lengden den er 80 cm, og vi har en initialtemperatur som er lik 100 ganger sinus til pi x delt på 80. Det vi skal finne ut, det er når denne maksimaltemperaturen er blitt lik 50 celsius. Det er oppgitt at kobber har en massetetthet på 8,92 gram per kubikk centimeter. Vi har en stor K, det vil si spesifikk varmekapasitet, lik 0,92 kalorier per gram celsius, og en termisk konduktivitet som er 0,95 kalorier per centimeter sekund celsius. Så oppgaven vår går ut på å finne ut når er makstemperaturen blitt halvert, altså den er blitt 50 celsius, fordi at maksverdien til temperaturen i begynnelsestidspunktet, den er jo da lik 100. Den skjer når da sinus er lik 1. For x lik 40. Altså da får vi pi halve her, og sinus til pi halve er lik 1. Så la oss løse denne oppgaven. Det første vi gjør, det er å sette opp det generelle uttrykket for løsninga, som vi nettopp har lært. Det ser sånn her ut. U av xt er lik sigma, n går fra 1 til uendelig av bn sinus til n pi x, delt på l, som i dette tilfellet er 80 cm, ganger med e opphøyd i minus lambda n i andre t. Nå er det jo sånn at lambda n i andre, den er jo lik, ja, lambda n er jo lik cn pi delt på l, så den i andre blir da det uttrykket der i andre. Og det der er lik c i andre gange pi i andre delt på l i andre gange n i andre. Hvis jeg nå tar og regner ut det tallet der, vi kan kanskje rekapitulere at c faktisk er lik k. C i andre er lik k delt på sigma rho. Det var noe av det første vi sa i forbindelse med varmeledningsproblemet. Så ganger vi med pi i andre, l i andre, n i andre. Hvis vi nå regner ut det tallet her, så får vi følgende. Vi får 0,001785. Og så ganger vi med n i andre. Nå kan jeg jo sette det inn i uttrykket for lambda n her da. Men la oss nå bare skrive opp noen få ledd i rekka. U, x, t, den ser sånn her ut. Du har det første leddet er b1 ganger sinus til 1 ganger pi x delt på 80. Så har vi b, og så ganger vi da med denne eksponensialfunksjonen e oppe i minus lambda 1 i andre t. Og så plusser vi da med b2 ganger sinus til 2 pi x delt på 80 ganger det med e oppe i minus lambda 2 i andre t. Og så får vi pluss b3 ganger sinus til 3 pi x delt på 80 ganger med e oppe i minus lambda 3 i andre t. Og sånn fortsetter vi videre bortover. Dere skal få se hvorfor jeg skriver opp de første leddene her nå. Det vil hjelpe på forståelsen. Husk nå at vi har oppgitt at u av x 0, den er lik det uttrykket for f av x, som er da lik 100
sinus till pi x delt på 80. Och nu gjenkjenner vi att det är faktiskt det första leddet i den räcka här, hvis vi sätter den där lik 1. Hvis jeg nu bare skriver opp uttrykket for u av x t en gang til, setter en pil ned dit sånn at dere skal se hva det jeg gjør for noen ting. X 0, når jeg putter inn t lik 0 i det generelle uttrykket der, så får jeg b1 ganger sinus til pi x delt på 80 ganger med e opphøyd i minus lambda 1 i andre ganger 0, og det blir lik 1, ser dere. Så vi får ganger med 1, pluss b2 ganger sinus til, og så får jeg da 2 pi x delt på 80, multiplisert med 1 i det tilfellet også. Og så fortsetter jeg videre bort. Jeg kan jo ta med b3 også, sinus til 3 pi 80 x ganger med 1. Så hvis jeg nå sammenligner med det uttrykket som jeg har fått oppgitt for begynnelsestemperaturen, det er lik det der, og nå gjenkjenner jeg at det faktisk er det første leddet i denne rekka som jeg har her, som er egentlig en uendelig rekke. Hvis jeg nå bare hjelpe på forståelsen med å bare legge til noen ledd her som er usynlig, nemlig de leddene her, 0 ganger sinus til 2 pi x delt på 80. Det er mulig at dere ser det lettere nå. 0 ganger sinus til 3 pi x delt på 80 pluss og så videre bortover. Masse sånne null ledd. Og for at de her leddene, altså for at u av x 0 skal være lik det uttrykket her, ja, da må b1 må være lik 100, b2 den må være lik 0, kanskje bare sette pil mellom dem, sånn, fordi at de her uttrykkene er jo de samme, de her uttrykkene er jo de samme, og de her uttrykkene er jo de samme, så vi må ha at b1 er 100, vi må ha at b2 er lik 0, b3 er lik 0, og så videre bortover sånn. Så la meg skrive opp det. b1 er lik 100, b2 er nødt til å være lik 0, b3 er lik 0, b4 er lik 0, og så videre. Så det jeg står igjen nå med, det at u av x t, den er da lik. Går jeg opp igjen og ser på uttrykket for u av x t, den er lik det uttrykket her. b1 ganger sinus til pi x delt på 80 ganger e oppi de minus lambda 1 i andre t, pluss også mange nullledd her, og de tar vi ikke med. Så vi får b1 b1 som er 100, multiplisert med sinus til pi x delt på 80, ganger med e opphøyd i minus lambda 1. Og lambda 1, hva er det for noen ting? Jo, lambda n, det hadde følgende uttrykk. Det var 0,001785 ganger n i andre, så lambda 1, det vil bare være det tallet der. Så jeg får da minus 0,001785 t. Så da har jeg uttrykket for selve løsningen, altså temperaturen. Når er denne temperaturen her størst mulig? Jo, den er størst mulig når sinus er lik 1. Det vil si når x er lik 40. Altså for da får vi pi halve, sinus til pi halve, det er lik 1. Så maks temperatur er lik 100 ganger e oppe i minus 0,001785
0,001785T. Og når er det her lik 50 Celsius, altså blir det halvert? Jo, det er når vi tar og deler, på 100 på begge sider, da får vi E opp i de minus 0,001785T er lik en halv, og så tar jeg L-en på begge sider nå, da får jeg minus 0,001785T lik L-en til en halv, og da blir T lik den delt på den der. L-en til en halv delt på minus 0,001785. Og hva er det der for noen ting? Jo, det er lik 388 sekunder. Og regner vi det der om til minutter, så blir det 6,5 minutter. Så lang tid tar det for at temperaturen er halvert. Nå er det sikkert mange av dere som lurer litt på hvorfor regner vi ikke ut disse BN-koeffisientene ved hjelp av denne integralformelen som vi hadde. Vi hadde uttrykket BN var lik 2 delt på L ganger integrale fra 0 til L av f av x, altså denne begynnelseshastigheten, holdt jeg på å si, men det er begynnelsestemperaturen, ganger sinus til n pi x delt på l dx. Det var jo det generelle uttrykket for BN. Så hvorfor brukte jeg ikke det uttrykket her? Jo, jeg kunne godt ha gjort det. Jeg kunne godt ha brukt det uttrykket her. Men i vårt tilfelle så var f av x, den var lik sinus, altså 100 ganger sinus, 100 ganger sinus til pi x delt på L. L var jo 80. Og da viser det seg at da blir de her integralene her, når vi setter inn det her uttrykket for f av x, så vil vi få at Bn er lik 0 for alle n større enn 1, og vi får et integral for n lik 1 som vi må regne ut. Men alle de her integralene her, de er ofte litt mer komplisert å regne ut enn å bruke den inspeksjonsmetoden som jeg nettopp viste dere. Så i det tilfellet, når f av x, altså begynnelsestemperaturen, er lik en eller annen sinus, er lik et, ligne et ledd i denne løsningsrekka vår, da er det mye bedre å bruke en sånn inspeksjonsmetode enn å sette inn f av x i uttrykket for integralet.